Ja, Emilie. Det er første ordentlige fotballøkta unnagjort her nede på Mallorca. Hvordan vil du oppsummere de to første øktene dere har hatt her etter ankomsten? Det har vært bra nivå, også bra trøkk og sånn. Mye fokus på at det skal være kamplikt. Det synes jeg veldig, veldig bra. Ja, hvordan er det sånn i forhold til hva du er vant til hjemmefra? Nei, det er egentlig så ganske likt. Men det er kanskje enda litt mer, og enda litt tyngre, og mer mengde da, enn det er hjemme. I går så startet vi med en strandøkt, så kom jo ikke det beste været, men i dag er sola jo opp, og du merker kanskje den varmen når du er ute på der. Hvordan merker du på den temperaturen som er her? Nei, det går ganske greit. Vi trener jo veldig tidlig i dag, sånn at vi kom jo før sola kom. Men det var, jeg snakket med Ingrid, og vi ble egentlig enige om at det var verdt å stå opp så tidlig for å få med seg solgangen og før det ble ferie varmt da. Så nå er det veldig herlig. Ja, for hvordan oppleves det å stå opp klokka 6 for å komme seg på banen og være jo klar til trening sånn rundt 7-tida? Hvordan merkes det på hverdagen sånn sett? Det går veldig bra. Det er ikke så stor forskjell på sånn som det er hjemme. Og fordelen er kanskje at man får fri på kveldene. Ja, det er sant. Men hvordan har de første dagene vært for dine med gruppa? Hvordan føler du samholdet her for det? Nei, det går veldig bra. Vi blir bare mer og mer kjent for hvor lenger tid det tar. Og vi skal jo bare lage 8 måneder, men jeg tror det virker som en fin gjeng, da, så det blir sikkert bra. Og nå et par dager til første kampen også. Hvordan tror du det blir å få første møte med spansk fotball og fotballkulturen her? Jeg gleder meg. Jeg hørte at jeg er litt kynisk, men det tror jeg bare blir artig. Det blir jo lærdom og ja, jeg gleder meg veldig til å spille kamp. Jeg har ikke fått spilt på hele høstsesongen, så det blir litt kjedelig. Og til slutt, hvordan er forventningen og målsetningene med opphold her nede? Jeg utvikler meg som både spiller og personer. Skår noen mål og assist og bekjent med nye folk.